Velkommen til Kort og godt, gås spesial. Vi har sett i tidligere program at gåsebestanden er ikke et problem, men en utfordring for landbruket. Nå har vi en Ove fra Norges Bondelag som kan alt i hele verden om gås. Ove, hva kan vi gjøre for å regulere bestanden? I Norge så er det sånn at man regulerer bestanden ofte gjennom ordinær høstjakt. Det er et forvaltningsverktøy som vi bruker, men for å gjøre gåsebestandene, spesielt kortnebbgåser, så har man en internasjonal plan som er den første i sitt slag, hvor fire land har gått sammen om å forvalte denne arten her. Belgia og Nederland, de ville nødvendigvis ikke ha jakt på kortnebbgåser. Så har man blitt enige om at Danmark og Norge skal få lov til å drive på med jakt på høsten for å redusere konflikten, altså bestanden, for å redusere konflikten de gjør med landbruket, landstrekkruta. Men da må den jakta her foregå på en ordentlig måte. Absolutt. Og det er gjennom organisert jakt, hvor grunnerne går sammen i grunnerlag og organiserer og tilbyr jakta. Det er det vi kaller elgjaktmodellen. Vi kan få til dette her, for fokuset spesielt for Belgia og Nederland, og egentlig for alle sammen, det er å redusere skadeskytinga. For det har vært veldig mye skadeskyting på gås tidligere, og det har vi sett har gått ned ettersom organiseringen har tatt form i Norge og Danmark. Hva er grunneierne sin rolle oppe i det hele da? I Norge så er det jo sånn at det er grunneierne som har jaktretten. Og det er, de har både jaktretten og fiskeretten. Og da må du ha tillatelse for grunneier til å fiske eller til å jakte. Og det er grunneierne som sitter på nøkkelen til å få til god organisering og danne grunneierlag. Og da er det sånn at de kan ta kontakt med Norges Bondelag, da, meg, som jobber med dette her til det daglige, og bistår dem med å danne grunneierlag og legge opp til en jaktform som vi mener da øker uttaket av gås, som da reduserer konflikten igjen på våren, spesielt for kortnebbgåser i Nord-Trøndelag. Men det her gjelder faktisk i hele Norge med alle gåsartene vi har. Så jobber dette prosjektet her med å redusere konflikten det skaper med menneskelig aktivitet eller landbruket til et akseptabelt nivå. Så får det være opp til den hver enkelte om man syns det er akseptabelt. Så utfordringen går direkte tilbake til dem andre år? Ja. Ja. Det jeg som kokk kan gjøre da, det er kanskje å prøve å lage noen kule, enkle retter av den gåsa. Og det, mine damer og herrer, det skal vi få til. Velkommen til Kort og godt. I dag fortsatt på fantastiske Setegård. Enten tror du det ikke, så har jeg kløpt den plenen her mange ganger da jeg var liten gutt. Det trodde jeg. Og det er helt sant. Lars-Erik Vesterdal, egen bil, egen bankkonto, egen til meste. Hva skal vi lage i dag? I dag skal vi lage konfi. Det er noe ting ikke jeg bør spise, men det er helt fantastisk godt. Det er å konfitere, i det perspektivet her, betyr å koke i fett. Fett på fett, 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 fett. Egentlig en gammel konserveringsmetode. Så hvis du tar lår, enten av and, gås eller kylling, salter på dem et døgn, tørresalta helst, bruner dem godt, og koker dem i fett. Det vil være andefett, gåsefett, eller i dag skal vi bruke smør. I en par timer, så er det en utrolig god måte å behandle det dyret på. Fantastisk. Du hører jo at det blir ja, godt. Ja, jeg ble litt mør bare, det var ikke annet. Sånn, og tørr pann, ja. Vi skal ha litt smør i nøyre også. Men fettsiden ned, og det er salta. Du sa at dere har ligget et døgn eller noe sånt, hva er det? Ja, på tørrsalt, det er viktig. Det er tørrsalt. Altså, du kan ha bløtsalt. Bløtsalt. Putte i saltlake. Det funker på veldig mange ting, men ikke akkurat på det her. Så legger jeg brødform eller en bolle, det du har, med salt. Gjerne litt hvitløk, litt timian. At du ligger der i kjøleskapet et døgn, børste av det verste saltet, og steik det sånn som vi gjør nå. Ja, og på med, frem med Trondheims legemiddelindustriens greie. Litt smør, for det hjelper litt. Setter litt sånn på etterkant av, altså ja, du smører litt etterpå. Du trenger egentlig ikke, ja, men det går litt fortere da, du sant? Ja. Men du bruker ikke olje på det for å få enda mer crisp? Nei, det trenger jeg ikke. Altså, det her er bits. Det kan bli sprøtt hvis du tar det konfiterte låret ha i steikovnen etterpå. Det kan funke. Etter å ha kjørt igjen det lakeringen ja, her? Ja, det kan funke. Okay. Her
har jeg smør. Litt brunet smør og litt vanlig smeltet smør med masse hvitløk i, og det kan du få ha litt timian med. Skjære av en liksom god busk med timian. Busk, ja. Liten flåde med... Egentlig så hadde jeg ikke trengt å kutte alle, men jeg vet du synes det artig å kutte. Men kan bare ha det rett ned, liksom. Ja, men vi gjør ikke sånn på Levanger, skjønner jeg. Kanskje vi gjør sånn i byen. Men her er vi litt nøyere på ting. Sånn, og så rører vi rundt laka. Se her, du. Og så kan jeg ta meg. Der, ja. Og så full gass, da. Ja, ikke full gass. Nå skal her på en måte få... få gjøre seg, kose seg ferdig ned der. Sånn der bruna lårene. Se at du har fått liksom, du har fått det crispy med en gang. Ja. Det vil jo... En ribbe-look, ja. Ribbe-prinsippet. Legg av de lårene. Nede smøret her. Sånn. Hvor lenge skal det ligge og bab i fintene? Det må ligge i 2 timer. Det må det gjøre. Og da blir det så mørt at du kan bare... Hvis du er heldig i beina, så kan du bare riste av, liksom. Men da har jeg et forslag hva vi skal gjøre i 2 timer. Vi skal ut og sprenge en og en halv av dem. For det tror jeg vi trenger. Vi bør jo kanskje det, men klart, her er jo ikke hverdagsmat. Det er litt sånn festmat. Det er ikke søndagsmat, eller? Det er sånn 3 søndager oppsamlet. Og så kan du ta det nede på fjerdelen, liksom. Jeg synes andre konfi, gåsekonfi, er helt fantastisk godt. Ofte er servert med potetmos. Oh. Men vi skal lage en annen type potet, som alle lager før. Er det mulig? Ja, det er faktisk det. Og potetene? Røstig potet skal vi ha. Ser du at det koker godt her nå? Det er varmt og godt. Og det blir så saftig, vet du. Anna ligger jo i sitt eget og andamanns fett og bare koser seg. Det blir helt fantastisk. Oh. Sånn. Men hva skjer når du tar smøret og varmer opp det? Altså, blir det 100 grader? Altså, det ser ut som det er fosskoket. Er det varmere i 100 grader? Ja, her er varmere i 100 grader. Det er det som gjør at det blir sånn, proteinet blir bare knust. Sånn. Skikkelig deilig måte, altså. Altså, hvis du lager røstepotet. Ja. Det har vi ikke laget før, og det er en sånn utrolig god potet. Vanligvis, jeg så jo det i sted, at det bruker å serve potetmos der her. Det var rart at du ikke gjorde, men... Ja, men vi skal lage en saus, skjønner jeg, etterpå. Som har så mye kalorier og så mye godis, synes jeg. Så hvis du har potetmos oppe her, så blir det litt sånn too much, da. Ja. At det er mulig, det vet jeg, men... Og da tenker du, hva er den sausen her? Er det plan den jeg laget på? Sånn. Så her, du. Når du lager røstpotet, så bruk en potet som har litt struktur. Men står det også om man skal lage altså, røstpotet til 7. mann? Begynner du liksom i 6. morgenen, du? Hvis du jobber på hotell. Det har jo du gjort i mange ganger. Ja, ja. Der du har 1000 gjester, så gjør du det. Men hvis du jobber på en restaurant, der du har 100 gjester, så gjør du det. Sånn. Ja, men da får de ikke mye potet, altså. For da blir det stående halve dagen. Og så tar du ut... Det blir jo litt væske, så den er grei å bare... Klemme ut så godt som rå er, altså. Se her, da. Du skal prøve å gjøre den litt sånn tørr. Sånn. Stek på den her. Sånn medium size. Eller klart, skal du lage til 10, så bare brukes det. Eller skal du lage til 100, da, som vi også var inne på her i sted. Da bruker jeg sånn gedigende. Litt smør. Og litt olivenolje. Åja, alltid med olivenolje. Der, ja. En liten dash, da. Ja, en liten dash. Undertegnet får lov til å dash på, sånn. Sånn, ja. Og så har du en renska hvitløk. Alt med hvitløk her, vet du. Sånn. Det er ikke noe finkutten, men... I min verden så er det jo superfinkutten, da. Se her. Men dere der er jo da store chunks. Ja, vi er ut nå, tenker jeg, sant? Vildmarkens sønner. Bland det oppi. Se her, da. Og du har den oppi der, ja. Og så det er like av røstepotet. Det er ost. Det står ikke i manual, men ikke mye, sant? Ost er jo alle feil i kombinasjon med potet. Ja, det er ikke. Det er som senap på pelsa der, sier jeg. Ost er utrolig godt, og så gir en fin konsistens. Se her. Og en utrolig god smak. Ja. Sånn. Salt. Er det for at det skal binde seg, eller er det for smaken sin? Nei, det skal være smak godt. Men det er ikke sånn at hvis du har på salt på poteten, så blir den tørr? Skal det sette seg litt? Du har ikke noe djupere filosofi bak det her? Det blir godt bare, så holder jeg massevis. Vi var jo innledningsvis på at så lenge ting blir godt, så er det greit. Så lenge ting blir godt, så er det ikke feil, sant? Tenker jeg da.
I motsetning til sånne kokkepekefinger, og dere feil. Sånn. Jeg liker det. Det sånn. Vi bryter oss. Fin, fin smør. Men ikke nøttebrunt. Nei. Litt sånn lyst, ja. Se her. Oh, oh, oh. Det skal bli nøttebrunt, ellers har det vært. Sånn. Og så ikke gå bananas med osten. Sånn, det du vil, det skal ikke være en osterett. Husker du når vi var og spilte I restaurantmusikkband, og så bestilte vi fløtegratinert med... Ost. Ekstra ost. Ekstra ost. Og da sa vi fra til servitøren, vi mener ekstra ost. Og han brukte å si at du må ha på så, ost, må ha på så mye ost at du skjemmes, og så litt te. Sånn. Da var vi på vår tjukkeste. Ja, da var vi spenn I ørene. Sånn. Så her, og så fingrene, det kan jo ikke vi levende gjøre, men... Det var ikke her, og så klapper det godt sammen. Så her, og så begynner jeg å trikse. Her må du ha is I magen. Sånn. Ikke full kamfer. Men på sånn. 1 til 10, altså du på 2000-tall og sånn, hvor mange tusen det da? Nei, hvis du har en sånn induksjon som går til 2000, så vil jeg ta den til 1200, vil jeg. Og så vil jeg følge med litt, for det som kluen å lage en god røst I, det å ikke snu den for fort. Okay. Du må lett hele poteten på en måte smelte inn I kortet her, så at den blir homogen, ikke sant? For det blir jo bare 1000 millioner taffelstiks, og det det vi skal ha. Vi skal ha en kake med revepotet, litt ost imellom, og skal vi ha på parmesan til slutt. Da har den ligget på fin temperatur I en sånn 7-8 minutter. Oh. Se her. Det jo... Send farger her da. Oh. Her magisk, vet du. Parmesan, Robert, det bruker du å ha på deg. Jeg har alltid med meg parmesan. Jeg kjenner det. Ja, derav den odøren. Og I baklomma, har vi ikke lært av deg. Det det vi kaller et sett, vet du. Hæ? Tigermor. Du går aldri gå ut og ha med to tingene der. Tatt seg ut da. Jeg kan redde det mest utrolige. Ja, jeg kan jo forene nasjoner med. forene nasjoner med. Jeg må slutte å klangers med. Og så opp med den jeg så gnu på litt, så blir jeg... Sånn. Og så ikke være grådig her, sant? Nei, du og parmesan jo ikke forenlig med grådig. Det må være litt, sant? Ja. Og det blir aldri for mye parmesan. Jo, på 90-tallet, hvor vi spilte I sånn restaurantorkester, så ble det litt mye. Ja, så ble det vel noe påfølgende sykdommer av det også. Men... det var et parmesan gikk på da. Det visste vi ikke hva var. Men det et program som skal handle om noe annet senere. Sånn. Og det her, mine damer og herrer, det her en rett I seg selv. Det. Jeg enig. Sånn, her noe av det beste formet for potet main. Ja. Finns. Sant? Litt til, da. Så bra, vet du. Sånn. Og hvis du ser på gåsa, ser at de begynner å bli sånn lubben, ja. Trekt seg litt sammen. Kjenn lukta. Det lukter helt fantastisk godt. Sånn, kan vi bare sette den oppå der. Åh, bobiltrikset. Ja, kok I høyden. Kok I høyden. Har du to bluss, kan du ha 8 kasseroller fordelt på to blussene, merker du. Skal vi lage en god saus? Nå jeg spent. Egentlig litt sånn tullesaus. Åh, hør lyden av bonde. Fantastisk. Norsk landbruk, vet du. Ja, ja, ja. Ja! Jeg regner med at du skal litt hvitløk oppi da. Ja, det gjør jo ikke noe det. Nei, sant? Det gjør ikke noe, så. Da rensk jeg nå. Vi skal da kanskje den mest upolitiske, korrekte sausen som finnes. Men som sikker på at blir til den retten her, outstanding. Litt løk. Litt sånn taco-kutta løk. Taco-kutta løk, vet du. Vi hadde jo en sånn seanse oppe I bobilen, det var oppe I Namdalen, der vi som sagt satt og kutta ting. Ja. Men det heter jo ikke, vi var ikke på taco-kutta, og da var vi på sånne franske... Mirepoix og sånne ting, ja. Men det klart, det nye tider vi I 2016, så dere franske greiene, det relativt 2014. Nei, men sånn for å ta kokkefaget litt sånn I forsvar, da, så det jo et fag, sant? Ja, sånn skal ikke bare tull med der, og som profesjonell kokk, så må du jo på en måte kan både, ja, masse forskjellige kutteteknikker, altså. Og takoløk, det ikke en av dem, for å si det sånn. Ja, det blir nok på sikt når du kan bruke, ja. Det skal du ikke se bort for. Nei, takoløk. Men vi bruker det. Smør. Oh. I en kjele. Mine damer og herrer, kilden til det meste, både godt og vondt, bacon. Fett på fett, og som kjent fra mange, mange andre episoder, vi bruker alltid mer smør og stek bacon I. Ja, punktum. Trenger ikke å forklare hvorfor. For at det bare godt. Det holder. Ja, det heller. Og ta pointene. Takk skal du ha.
sånn. Du må ha litt is i magen her. For du må på en måte steke baconet så lenge at, den, at du får ut fettet. Ja. Det litt av poenget. Det ikke noe godt med sånn... Ikke sånn sånn seikt ja. Fett. Det smaker ikke godt. Det helt fantastisk. Det lukter nydelig. Jeg kunne tenkt meg en liten bit hvitløk oppi personlig. Men... Vi skal håpe det. Vi skal håpe hele symfonien her nå, med både løk og hvitløk. Nå kommer lukta. Følg med nå. Ikke følg med, men... Se på meg. Følg med nå. Følg med nå, følg med nå. Kjenn nå. Hæ? Det lukter smalig godt, vet du. Sånn. Og her er liksom potetmos-alibiet, sant? Det er det feite du skal ha til... Ja. Til gåsa. Type H? Fløte, mine damer herrer. Bacon, stekt bacon, kokt i fløte. Vi skal ta mye av det her. Skal vi? For det litt sånn hjerteinfarkt, men... Finnes det en kilde til du kan ha på for å få dere fetarne? Eksisterer det på planeten? Nei, det tror jeg det gjør. Det gjør ikke. Alt som... Det er klart, her må jo bli fantastisk godt, altså. Ja, men vi må huske at vi skal ha ei skje. Sånn. Ja, en sånn restaurantstrip, ja. Vi skal kun ha den creamy smaken, den vi er ute etter, da. Sånn. Bacon, løk, hvitløk. Fløte. Kok her helt inn til at det blir tjukt. Så skal vi anrette her her med én grønnsak. Ja, Vesterdal. Ja. Det ser litt rømmegrøt ut, men det lukter fantastisk. Du, her er kalorier, altså. Men du, jeg har jo gått i lære til deg i 19 år nå. Det ser veldig bra ut, men du har glemt av å tilføre noe. Har du det? Nye menneskelige feil, enda mer lærdom. Hva med en sitron? Gutten blir, ikke? Gutten blir. Nei, du må, det er et veldig, veldig vesentlig poeng, Robert Mære. Hvis at du lager sånne ekstremt feite ting, uten syre, så får du sånn rømmegrøt-feeling, ja. Og det... Synes ikke jeg noe godt, rett og slett. Vin, eddik, sitron, det er på en måte ofte de tre tingene vi bruker for å få løftet ting. Og det her er jo godt i seg selv. Når du har oppe syre, så vil smaken bare eksplodere. Sant? Økologisk sitron, bruk alltid økologisk hvis du skal bruke skall. Og sant? Alle ned til det hvite. Eller kveta, som du ser, som er fra, ja. Fra bøgda. Sånn, har du oppe for mye sitron, så vil dette bli ost. Det er viktig å huske. Så hvis du vil drive med ostproduksjon, så kan det ha for mye. Men... Ja, det blir ikke ost, men det kan sprekke. Har du hatt sitron oppi melk noen gang? Kabum, ser det sånn at ostestoffet ut. Det er sprekt det. Du er en kjemimann, det er en annen ting, det kan vi ta senere. Sånn, men ikke mye. Bare noen dråper. Oi! Noen dråper det. Det er første gangen egentlig. Da. Ja, veldig godt, veldig godt. Sånn skal vi andre at herligheten. Har du en tallerken, Robert? I dag har jeg valgt en litt mer tøff, en litt mer røstig type. Nei, det er tøft. Det ser ut som den er fra 1958, og det tror jeg den faktisk er, ja. Røstig. Røstig med... Herre er pannkak pluss det. Røstig med ost og parmesan. Og fin, ekstra parmesan i tillegg. Fin sånn kakestykke av den. Sånn. Resten skal jeg spise etterpå, tenkte jeg. Ja. Kan du se på? Det tror jeg skal gjøre, mens jeg kan da knock myself out på persille. Så det blir jo veldig mye kjelav når vi skal lage litt sånn fin mat ut i det fri. Ja, det er jo mange kjelav, mye rot å være en kokk. Sånn. Ja, godt sagt. Du tok den, det var litt sånn meit. Sånn, tar vi et, et sånn lår. Så lager vi der. Så må vi ha litt. Grønnsaker, tenker jeg. Ja, vi må ha det sunne alternativet. Og en litt sånn glemt grønnsak, da. Vet du, jeg må bare stoppe deg litt her. Jeg ser at når du koker litt sånn, ikke så mye grønnsaker, så har du veldig, veldig lite vann. Ja. Hvorfor? Jo. Blir det gjennomkokt? Hvis du koker gulrøtter, og det kan ikke jeg si for ofte, hvis du koker gulrøtter i masse vann, all næringsstoffene, all fargen, all aromaen forsvinner i vannet. Så hvis du koker den type grønnsaker som her, minimalt med vann, koker i lokk, så får damp i sin egen lake, altså sin eget vann. Hvis du koker brokkoli og blomkål, derimot, masse vann, veldig kort tid, og avkjøl med en gang. Men rotgrønnsaker, litt sånn løk og sånn, minimalt med vann. Ok? Fantastisk. Oh. Purløk.
Det vet jeg du superglad I. Vet du, jeg synes det en fantastisk god grønnsak. Litt for lite brukt. Ofte sånn skjært I sånn tynne skiver, hadde salat og sånn. Det synes jeg så veldig godt. Men dampa I smør, litt salt. Helt, helt nydelig. Sånn, og så veldig sånn dekorativ sak da. Og du har jo tatt Trondheimskutten. Jeg kom til å ta den rett over da, men det jo prøvendt. Jeg kan jo ikke det. Det jo enkelt og fint. Sant? Ja. Og bomben oppå. Men det ikke så veldig mye av den der literen med lake du har på her, altså. Neida, det, altså, det, skal, vi skal, det jo noe å drekke, eller sånn. Det jo nok seriøst 50 mann, altså. Det vanskelig å lage seriøst en tallerken. Ja, har litt sånn ertekress, kanskje? Ja, byrten, ja. Får jeg... Ja, nei, det får du nei, absolutt. Nei, det fortsatt ikke. Det med gryterettet jeg får lov til å legge på. det Mat I haug! Men når vi skal lage, vi skal være et visst raffinemang. Ja, bare må egen restaurant og eget skjegg og sånt. Ja. Sånn. Så der. Konfitert gåselår, rett og slett. Med røstig potet, parmesan, litt revet ost, smørdam på purreløk, krema bacon. Mm. Dandert på fat fra 1958. Ja, bare prøver igjen, det knallgodt. Velbekomme. Oh, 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 oh